Hola amigos! Men framdeles i byen med egen Osborn också, El Campello. Det är forskjellige årsaker till att vi är här ännu. Ikke minst lite magasyke som jag fick. Och igår så blev jag utrolig kvalmen. Och så är lite av orsaken att de har ett ganska fungerande nätverk på campingplatsen här så har gjort det möjligt för mig att få lasta upp alla körvideorna fram till nu på egen kanal. Men nu är alla körvideor fram till El Campello. De är lastade upp till YouTube. Jag har ikke fått lagt playlister på det ennå, men alle sammen er nå tilgjengelige på Arel Dashcam-kanalen. Frem til nå, så skal vi jo da filme videre i morgen, i retning av Bir. Hvis vi ikke tar noen, hvis vi ikke ombestemmer oss. Vi har planlagt en tur opp til Bir for å rett og slett se om vi kan få en orden på dette med internett. Man hadde jo i utgangspunktet verdens beste avtale om internett. Og så plutselig så blir den kansellert fra motparten sin side. Så nå er vi litt fortvilte, for vi har ikke ubegrenset nettilgang lenger. Så vi må gå på barer og campingplasser og plasser med offentlige nettverk. Og problemet med sånne plasser jo at de har jo mye, mye dårligere netthastighet enn det vi selv har. Så det jo et problem. Men vi får se. Kanskje vi kan bli enige om en løsning med å dra og besøke dem i Bir i morgen. Jeg har jo ikke mulighet til å se mine egne videoer nå, for jeg vil jo bruke opp hele nettkapasiteten. Men nå er vi altså på campingplassnettverket her i på Costa del Sol campingplassen. Så her går det an å kontrollere kvaliteten på videoene. Og jeg kan ikke se TV, jeg kan ikke høre radio, men må spare på nettet. Ja, hvis du vil se disse kjørevideoene, så går du altså inn på YouTube-kanalen Arel Dashcam. Nå er det jo sånn at YouTube er jo håpløs å søke på mange ganger. Så hvis du ikke finner den, så gå inn på Twitter. Søk etter Hobby 600 og, som brukernavn, og så går du på en av de videoene som er publiserte der da. Og så kommer du jo inn på Arel Dashcam, og så kan du jo da eventuelt abonnere på kanalen. Men på YouTube heter altså kanalen Arel Dashcam. Ha en riktig god dag. I dag blir det en tur til Alicante, og så kommer det video fra det. Ja, sikkert ikke i kveld. Jeg tror ikke jeg får tid til det. Men kanskje i morgen. Vi snakkes i alle fall. Man kan jo også legge til at selve byen El Campello var mye mer interessant og mye bedre enn det vi hadde noen anelse om. Vi stoppte her først og fremst på grunn av at det var en togstasjon med forbindelse til Alicante som lå relativt nær campingplassen. Men byen i seg selv, vel, se videoen fra i går. Strandpromenaden var nydelig, så kanskje vi tar en tur der når vi kommer tilbake fra Alicante i dag. Det skulle ikke forundre meg. Ja, ha en riktig god dag. If you don't have any art, you're pretty much lost.